Vi sier at aktiviteter, det er ikke strategi. Det å drive med løsrivede aktiviteter er ikke det samme som strategi. Man må ta det et steg til. Det holder ikke på en måte å gjøre en masse digitale aktiviteter uavhengig av forretningsstrategien. Det holder heller ikke. Det holder heller ikke å ha en strategi langt der borte for de aktivitetene. De må smelte sammen. Du er nødt til å ha aktivitetene og den digitale strategien som en helt og holden gjennomsyrbar del av forretningsstrategien. Og det er egentlig ikke noe hokus pokus med det. For til syvende og sist så handler det om penger. Det er på en måte money talks. Og det er egentlig det ene handler om for alle typer bedrifter. Og da må det gjennomsyres, det må forankres. Man kan ikke holde på med noe borti der. Da er det veldig tilfeldig om man lykkes, og så vet man ikke helt hvor man går hen. Og hvordan skal man da legge en strategi for dette? Og der finnes det veldig mange typer modeller. Og det finnes ikke noe sånn egen strategimodell for digitale kanaler. Altså det er de samme tingene som man går igjennom, det er de samme prosessene. Vi kunne valgt en som gikk på kryss og tvers. Altså det er mange typer ting som man gjør i forhold til digital strategi. Poenget er egentlig ikke hva slags prosess man velger. Poenget er hva man legger i hvordan man tenker. Så det er endringen av tankene, sånn som Eirik sa. Det er måten vi tenker på i forhold til hvilke ting som vi legger inn. Så det vi skal gå litt inn på nå, det er to helt elementære ting for hvordan man kan tenke annerledes i forhold til når man skal gjennomføre den type prosess. Og det er en situasjonsanalyse, en digital situasjonsanalyse og en målgruppeanalyse. Og det er liksom, det er så enkelt. Men allikevel så må man liksom skru om litt tankegangen. Så, skal vi se. I forhold til situasjonsanalyse så er det viktig å kartlegge vår egen digitale status og hva er våre konkurrenters digitale status. Og hva betyr det digitale i dag og for fremtiden? Og hvilke trender og adferdsendringer er det som kommer til å påvirke oss? Og til slutt så bunner dette ut i noen muligheter og utfordringer som man da må ta stilling til. Så hvis vi tar det første først, det er alltid lurt, så ser vi på en måte altså vår egen digitale status. Hva er det som er digitalisert? Hvilke tjenester er det vi har online? Hvilke tjenester er det som fungerer godt? Hvilke tjenester er det som ikke fungerer godt? Hvor må vi tenke nytt? Og en SWOT-analyse er noe som er ganske kjent for alle som har drevet litt med markedsføring og konkurrentanalyse og posisjonering. Og det er jo på en måte ikke noe vanskelig å gjøre den analysen i den, hvis man kaller den fysiske verden. Og det vi må tenke på når vi da gjør en digital SWOT, en digital analyse, er jo da hvilke ting for eksempel i den fysiske verden er det som kanskje er en ulempe, en svakhet, men som man kan bli en fordel i forhold til det digitale. Kan for eksempel være at man har sånn som kundeservice. Hvis man har 17 stykker som jobber på kundeservice, kanskje det kan være en stor fordel å flytte det over på det digitale. Det kan kanskje være en svakhet i sånn som vi er organisert nå, og se på da mulighetene, hvilke styrker og svakheter kan man få ved å flytte ting over på det digitale. Så det er på en måte veldig mange viktige ting som vi må tenke på. Hvilken markedsandel er det vi har i forhold til digital posisjonering? Altså hvordan skal man måle digital markedsandel? Det kan være på trafikk, det kan være på antall medlemmer i en klubb, det kan være på omsetning hvis man ønsker å selge ulike typer varer og tjenester. Så er det i forhold til hvilken posisjon man har i dag. Og der kan det være lurt
Det en grunn til at jeg ikke har satt noen navn på disse aksene. Men det kan være lurt å lage noen akser og på en måte si her vi, og her konkurrentene. Og så det litt sånn spørsmålstegn her. Men det som lurt med å lage sånne akser å dra noen ytterpunkter i forhold til for eksempel sånn som Eirik snakket om, også hvilke av våre konkurrenter det som har åpnet veldig opp, og hvilke konkurrenter det som har lukket, hvem det som nytenkende, hvilke det. Altså lage de aksene som man selv ønsker å definere seg selv innenfor, det kan være veldig lurt. Og det som også spesielt i forhold til digital posisjonering, også i fysiske verden, så det jo geografisk avgrenset hvilke konkurrenter man har. Og det det jo ikke online. Der får man jo helt andre typer konkurrenter, som har helt andre typer inntjeningsmodeller, og helt andre fordeler, men kanskje også noen ulemper. Så det gjelder jo på en måte å gjøre den der kartleggingen, ikke bare fysisk i på en måte offline, men også online. Og det vi da sier altså hva betyr det digitale i dag og i fremtiden, og hvilke trender og adferdsendringer det vi står overfor? Og i forhold til det digitale i dag, så det jo også, hvilken betydning har dette her økonomisk? Altså hva betyr det digitale i dag økonomisk? Altså money talks, det det ender opp med det, for de aller fleste bedrifter. Og da kan man jo for eksempel se på hvilke tjenester det som kan redusere våre kostnader. Altså jeg nevnte det med kundeservice. Det kan være for eksempel å gjøre noe så drastisk som å legge ned noen fysiske butikker ved å overføre en del ting online. Det kan være effektivisere logistikk og lagerbeholdning. I forhold til nye inntekter, så kan det være, og hvis man ikke selger tjenester og varer i dag på nett, så kan det også være å lage nedhandel. Det kan være å selge nye tjenester og produkter som bare på en måte online. For der det noen helt nye muligheter. Og så det selvfølgelig, altså hvor synlig og søkbar du? Det har jo utrolig mye å si. Altså det gjelder ikke, man kan ikke bare tro at hvis man oppretter en nettside og begynner å selge ting, at man da automatisk folk finner dem. Så det jo veldig viktig å tenke på de tingene. Så kan man jo også, det som Eirik nevnte, at jo mer, hvor transparente skal vi være? Hvor mye dialog skal vi åpne opp for? Og hvor effektive skal vi fokusere på at vi er? Alle disse tingene jo med på å styrke merkevaren. Så det er på en måte disse vurderingene da, som man må ta i forhold til å se muligheter og begrensninger. Så kjenn din egen digitale posisjon, kjenn dine konkurrenters posisjon, og hvor ligger ikke minst, altså hvor ligger mulighetene? Og da må man tenke veldig kost-nytte. Ikke tenk på alle mulige fancy, flotte, kule ting, altså tenk på helt konkret hva som gir peng i lommeboka. Så det i forhold til målgruppeanalyse. Altså definer målgruppene. En eller flere. Hvilke kanaler bruker de? Og hva kjennetegner deres brukermønster? Og så det i tillegg til det, altså hvilke andre typer behov og hvilke tjenester det som kan differensiere oss? Det enkle spørsmål, men det på en måte bare å ha den der digitale hatten på. I forhold til målgruppe, så det jo sånn at man ofte har definert en målgruppe for veldig lenge siden. Den må man revurdere. For på nett så finnes det andre typer målgrupper. Det finnes ikke bare altså alder og kjønn og bosted og inntekt og alle disse tingene her. Men det også hvilke kanaler bruker de. Er det en kjernefamilie som målgruppen? Ok, har den kjernefamilien barn på under 18 år? Ja, så kanskje de barna hovedmålgruppe, fordi de har så stor påvirkningskraft i forhold til hvilke beslutninger og hvilke kjøp for eksempel foreldrene skal gjøre. Dette på en måte de unges arena, og med de unge så det vel en alders, ja, hva aldersgrense på de unge i dag? Men det på en måte andre typer bruksmønstre som de har, og som man også må ta hensyn til. Og definer kanalene, finn hvilke kanaler de finn ut hvordan de snakker, altså forstå kanalen før man tar valg,
Altså man klarer ikke å gjøre de riktige tingene, men hvis man ikke forstår hvordan kanalen fungerer, og ikke bruk tid på kanaler hvor målgruppen ikke er. Det er ikke sikkert at man skal være på Facebook, det er ikke sikkert at man skal være på Twitter. Det kan godt hende at man skal være på helt andre typer kanaler.